Hei, vil du se en måte som du kan bruke Excel til å få en grafisk visning av ditt prosjekt helt gratis? Da burde du få med deg dette tipset. Microsoft har inkludert mange gratis maler I Excel. I dette tipset skal vi se nærmere på en av malene som gjør det mulig for deg å fremstille ditt prosjekt, din roadmap eller en fremdriftsplan på en grafisk og enkel måte I Excel. Vi starter med å åpne Excel, og her finner vi mange maler som Microsoft har laget ferdig for oss. Og malen jeg ute etter nå, den finner jeg ved å søke på prosjekt. Og her finner vi malen vi interessert I, tidslinje med milepæler. Og her kan du se en ferdig tidslinje som du kan bruke til et prosjekt, eller en roadmap, eller en fremdriftsplan, som ligger nå klar I Excel. Nå skal vi se hvordan du setter opp dataene I regnearket her. De finner vi litt nedenfor I regnearket, og her kan vi nå legge inn forskjellige datoer på de forskjellige hendelsene. Vi kan sette inn tekst på hendelsen, og vi kan også sette en verdi på hvor selve plasseringen til milepælen skal være. Setter jeg for eksempel 55 her, så ser jeg at prosjektstartverdien øker her og blir høyere. Velger jeg for eksempel minus 30, vil jeg flytte den under linjen. Og her kan du nå legge inn milepælene dine. Her legger jeg inn en workshop, og får da workshop her oppe. Og som en bonus kan du også klippe ut og lime inn hele fremdriftsplanen inn I PowerPoint, slik at du kan ha et kundemøte der du kan vise frem hele fremdriftsplanen på prosjektet ditt, eller for eksempel på en samling der du skal vise frem roadmap eller en annen type fremdriftsplan. Microsoft har også andre type maler som du kan bruke. De finner du ved å trykke på fil og ny. Og her har du mange maler som du kan bruke, som kan være interessante for deg, som ligger her gratis. Det var alt vi hadde for I dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere videoer, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses I neste video.